Det var de eldste og skrøpeligste som ble prioritert først. Det var denne gruppen som var mest utsatt for alvorlig koronasykdom og død. 30 000 sykehjemsbeboere ble vaksinert innen 15. februar i år. Samtidig kom det inn 100 meldinger om mulige fatale bivirkninger. På oppdrag fra Legemiddelverket har et ekspertutvalg gransket de mistenkte bivirkningene. Av de 100 vi har sett på, så tenker vi at det er 10 som vi synes det er ganske sannsynlig at vaksineringen antagelig gjorde at døden inntrådte noe fortere enn den ellers ville gjort. Ekspertutvalget har også kommet frem til at det er en mulig sammenheng for ytterligere 26 pasienter. Dette er pasienter i livets siste fase som kan ha fått livet forkortet. Altså jeg tenker vi snakker om høyst sannsynlig uker, i noen tilfeller kanskje opp til noen få måneder, kan man tenke seg teoretisk. Definitivt ikke sannsynlig at det kunne vært noe mer enn det. Hun er overlege ved Folkehelseinstituttet, et institutt som utarbeider vaksinestrategien i Norge. Men viser dette at dere kanskje var litt for ivrige i starten med å vaksinere de skrøpeligste? Det er veldig vanskelig å si i ettertid. Det er en pasientgruppe som har høy risiko for å dø av covid-19 hvis de først blir smittet. Og det å dø av covid-19 er en fæl måte å dø på. Og vi vet at de har god effekt av vaksinen, og de aller fleste har tålt den veldig godt.